Nei, jeg sparer ikke. Jeg filmet dere. Går det bra, eller? Har det vært kul trening? Ja. Det er bra. Marte, er dere på samme lag? Nei. Oi, okay, da går det en ekstra gang. Feil nå igjen. Ja, du kan. Nei, da skal jeg love å gi alt på siste. Man kaller ikke dette. Klar, ferdig, gå! Lange selv, kom igjen!